Paradise Hotel sjøsatte denne uken sin 15. sesong, men vi vet at det viskes i gangene om at fra neste sesong så skal det gjøres store endringer. Ja, men de holder kortet ganske tett til brystet, så vi vet jo ikke så mye. Derfor så spurte vi dronninga selv hva hun egentlig vet. Nå har det jo vært masse rabalder i Sverige. Masse rabalder, og det har jo helt klart påvirket hvordan de norske de siste to har vært også klippet. Tits, sexing, alt som er gøy, er klippet bort og blitt til denne stor sommerfull eng. Og nå skal det jo bli en sesong Paradise 2.0. Bli Triana med til Paradise 2.0. Vi får se. Jeg håper det. Det er jo ikke opp til meg egentlig. Jeg sier jo ja takk hvis jeg kan være med, men... Jeg har vært veldig takknemlig for at jeg har fått jobbe så lenge. Skulle det være sånn at jeg ikke trenger en programleder eller ikke vil ha meg lenger, så er det ikke meningen. Da skal jeg videre. Men jeg satser jo på at jeg får være med en runde til. Det hadde jo vært fint. Hvordan de skal legge det opp med for eksempel seremonier og hvilke deltaker i casting og sånt, det har ingenting med å gjøre. Jeg veldig glad i den klassiske Paradise-formen som kommer igjen nå. Der hvor det liksom alle disse seremoniene som var i starten. Men så jeg vet ikke hvilke endringer de skal gjøre, men altså, det alltid fint å oppgradere litt. Og hvis du tenker på sånne endringer de gjør på grunn av det som skjedde i Sverige og det, så føler jeg at det litt viktig. For når en så grov ting skjer, så skal man ikke late som at det ikke har skjedd. Det jo ingen Paradise-del uten Triana. Og jeg tror nok det kunne blitt ganske bra Paradise-del uten meg også, men... Men jeg må innrømme at jeg føler at jeg har jo noe der å gjøre enda.